aner vi fant av. Og nå har jeg nettopp vært og gått et treningsløp her I Bjørnvallen. Vi gikk bare en 500 meter da, for at vi skal gå NM-sprint neste helg. Så var det liksom bare for å kjøre et lite treningsløp hos meg, for å komme i form igjen. Og før jul så var jeg en uke innseletrent med Odin og Bjørn og Henrik og Julie, og som heter Marius. Og så, ja, nå hadde vi en litt rolig jul da, var på hytta og kjørte litt slalom og sånn, og så nå det full spiker frem til NM-sprint neste helg, der jeg skal gå 500 og 1000 to gang. Så det blir spennende. Og så resten av sesongen så det landskamp etter NM, og så tror jeg jeg skal til Tønsberg for å gå sånn kvalifiseringsløp til Herøven da. Og så videre etter det så blir det jo ja, da blir det NM Allround tror jeg kanskje jeg skal gå. Og så blir det kanskje Junior World Cup og litt sånn da. Så det blir en spennende sesong fremover. Er det mye racing? Ja, det blir veldig mye racing fremover nå. Det blir en hektisk januar og hektisk februar, og så blir det litt rolig mot slutten av februar og I mars, så blir det også litt rolig. Og så I slutten av sesongen så drar vi til Calgary, tror jeg. Så det blir veldig artig. Og så sesongen ferdig da. Ok. Så blir jeg hektisk. Ja. Men du sånn rimelig fornøyd med sesongen sånn som det har vært for deg, eller? Ja, det har gått litt opp og ned, men I starten av sesongen så var det veldig bra. Ja. Og så gikk det litt nedover, og så nå må jeg bare prøve å jobbe med det tekniske og det jeg har gjort før og sånn. Ja. Så bare kom på rett spor igjen. Ja. Tusen takk for praten, Anne. Da skal vi straks få Odin by I Farstad også. Takk. Men jeg kommer, Odin, og så forteller du oss hva du har styret med og hvordan ståa Vær så god. Ja. Jeg Odin, og sesongen her har egentlig gått veldig bra for min del. Jeg har vært litt plaget med kne som jumpers ni fra helt siden starten av sesongen. Ja. Så har jeg ikke fått trent helt som jeg ville på treningssamlingen og sånn, men det har begynt å gi seg noe utover høsten. Da, så nå føler jeg egentlig at treningsarbeidet har gått veldig bra I siste. Ja. Og Ja, jeg tok jo en sølvplass I Junior World Cup I Minsk før jul, som jeg veldig fornøyd med. Traff bra med formen og teknikken, og det var bare full flyt I løpet, så det var veldig deilig. Så var jeg jo på treningssamlingen Insel også med Anne Bjørn og Henrik og Marius, og der gikk jeg også inn til to nye europaperser, 36-3 og 1-11-7 på 1000. Så det var morsomt. Ja, bra. Nå så det jo NM-sprint på programmet som kommende helg. Og da ble det jo en heftig trøndersk duell mellom meg og Bjørn og nå kjempe om gullet I sprint-NM, så... Nei, det jeg tror jeg blir veldig spennende, og jeg kjenner på kroppen I dag at begynner å spille bra med, så jeg tror jeg kan få en bra formtopp til neste helg. Og helgen etter der igjen så reiser vi jo til Italia, så da blir det å kjempe litt internasjonalt igjen og prøve å vise trønderne igjen og på skøytebanen og gjøre. Ikke sant. Så det blir veldig artig. Kjempebra. Men altså, sånn generelt, du fornøyd med sesongen sånn som det har vært for deg nå, frem til nå I hvert fall? Ja, ja hatt god progresjon, og både teknisk og sånn fysisk, så jeg egentlig veldig godt fornøyd. Okay. Har persa på... En god del løp, og... Ja. Ja, nei, men da sier vi tusen hjertelig takk for praten, og lykke til videre med sesongen. Tusen takk. Ja.